Stikkordet for i morgen er erter, kjøtt og flesk. Viggo? Åh, brus. Ja vel, jaha. Se, her fikk vi endelig forklaringen dere har spist. Vi vil ha mat. Vi vil ha mer mat. Vi vil ha mer mat. Hold opp, fy stille. Her er det jeg som bestemmer. Fleksnes, opp av pakk. De har oppsagt øyeblikkelig. Dere andre, opp på rommene. Fy skamme seg. Ja, helt, jeg har gjort, Fleksnes. Jeg er ruinert. Jeg er helt ruinert. Dette er mine faste kunder alle sammen. De kommer til å flytte, og da må jeg bare stenge. Ja, men vi bør ikke akkurat ta det på den måten. Jeg mener, det kunne jo være plass til oss begge to her. Hvordan det? Nei, jeg tenkte, så kunne jo du få liksom 25% av bruttoomsetning. Ja, takk. Jeg har mine prinsipper, Fleksnes. Man selger ikke sitt livssyn for en rett linser. Nei, det er noe så det. Men da kan jo du sitte med linsen og livssynet ditt oppe i... Så kan jeg liksom drive på her nede, så kan vi samarbeide om det der altså, på en måte at du slanker dem ned, så feiter jeg dem opp igjen. Det vil godt jo holde seg rundt her nede hele tiden. Du har bare to muligheter, kamerat. Enten samarbeid, eller sammenbrudd. Slå til, Alfred! Når de kommer ut herfra, så kommer de til å spise som svina likevel. Nå har vi i hvert fall full kontroll over dem, og du kan vise dem den rette veien. Ja, Dagmar, veien. Ja, vi skal ta det som en utfordring, Dagmar. Vi skal bekjempe ham og seire. Vi skal vise at våre metoder er best. Sånn skal det sies. Opp til kamp! Ja, du har både min og hele personalets fulle støtte. Ja, unntatt vår som jobber her nede i rotisseri, Ben Fleksnes Olé. Får jeg da utbringe en liten skål for doktor Barstad Gunnarsen og hans charmerende forlovede. For fremtiden og sunnheten. For fremtiden og fetheten.